Prutningen. Den ville haver haft til lov kun sin natur. Den var så vill som han og pur. Hos ham ei tyveri ble nevnet og ei rov. Hvor vær til alt har like rett, hvor sterkest er holde dett. Han tror han kan behøve. Han tar med makt, han dog ei sies kan at røve. Hva han erobret har, med rett han kaller sitt. Men er du sterkere og er med lysten hans gods at få, så er det ditt. Fra øyeblikket av at du har vunnet dysten. Her går det vel bedrøvelige til, men villes tid jeg ei tilbake ønske vil. Fordi jeg levde, da visst nok ennu verre. Til jeg er svag, o herre, men kjenner mangen sterk, skjønt sulten Goliat, som blant de ville nok gadd være satt. Men nu til våre bedre seder. Vår lov ei enn den fattigste til steder, sin nestes tunge pung at gribe i. Det får straks navn av tyveri. Og er det kjent for grovt, så ved den søde Gud man straffen ei kan holde ut. Det kunne heller ikke den som jeg nu melder om. Han vove det så dypt og titt at gribe, at han fikk sådan dom. Hamp skal hans hals innknibe. Her leser, nota bene, jeg fullt og fast tør mene, den dommer litt poetisk var, til snev derav hans dom visst har. Kort, hamp dens hals innkneb, som dypt og titt i pungen greb. Nu tenker nok en vær om meg, du arme synder, ditt stykke alt er endt, ditt blad ei fylles helt. Men veit gefelt, nu pjesen først begynner. Den tyv som blev, som meldt, fordømt i poesi, i prosa man oppklynger. Ti ved slik leilighet ei mestermann synger. Han under arbeid sang, måske den tømmermann som brakte bygningen i stand, hvis tak var så fatalt, i øvrig luftig overalt. Snart allting var forbi. Den ting som tyven hengte i, betalt den tømmermann forlanger. Borgmester med ham pranger. Tør i forlange vel en sådan sum for sådan bagatell? Velborneste borgmester, når treet er betalt, meg knapp en daler rester. Ja, reste her og reste der. Jeg vet hos håndverksfolk hvorledes bruken er. Mot avslag av to femte dele, de får enda rett godt betalt det hele. Skal meg den ære vederfare, bevare oss fra en ting så slem, at bygge noen tid en sådan ting til dem, jeg boet minste døyt jeg kunne spare. Kan de nu selv innse, jeg tar det på det knappeste? Moral. For galger aldri mer du fordre må av nester, enn hva du fordre vil for ditto til borgmester.